Det tok en uke med søvnløse netter, men til slutt fikk jeg analysert alle dataene og fant ut hvor vennene mine var. Låst inne i de mystiske tårnene i Praha. For tiden er de ufrivillige gjester hos Interpols mest berømte fengselsvokter, grevinnen. Mens hun enda studerte kriminalpsykologi, ble hun stormende forelsket og giftet seg med en rik aristokrat. Dessverre varte ikke ekteskapet så lenge, for generalen døde på mistenkelig vis få uker etter vielsen. Enkegrevinnen gjorde bruk av både utdannelsen sin og det nye godset sitt ved å åpne et rehabiliteringssenter for forbrytere. Hun har gjort pionerarbeid innenfor hypnoterapi, og det har gitt gode resultater og hjulpet henne til en fremtredende stilling i Interpol. Vennene mine er låst inne i klinikken et sted og står på lista til grevinnens barmhjertige samaritan hjernevasking. Hvis ikke jeg får dem ut, kommer de snart til å selge sko fra 9 til 4. Og jeg har mistet de to beste vennene mine! Jeg får se å komme meg bort til grevinnens hus. Kanskje jeg plukker opp noen ledetråder om hvor Sly og Murray er. Grevinnen er ute på inspeksjonsrunde. Vent litt. Fjærene på sovepilene mine vibrerer i nærheten av lyder. Hvis jeg blir på toppen av denne parabolantennen, bør jeg kunne høre den frekvensen på avstand. Så bra! Hvis jeg får satt noen piler på grevinnen, blir jeg i stand til å overhøre alt hun sier. Kanskje jeg til og med finner ut hvor Sly og Murray er låst inne. Klåbanden rakner i sømmene. Kryddersendingen er nesten stoppet. Jeg ville aldri ha blitt med hvis jeg hadde visst at det skulle bli så lett å ødelegge planen. I det minste er kopperbanden innesperret. Den skjeve moralen deres trosser menneskets iboende egoisme. Vel, vel. Jeg skal nok få overbevist dem. Så dumme Interpolar. De sender meg flere og flere forbrytere, og jeg tjener flere og flere penger. Hvorfor har ingen tenkt på dette før? Hypnotisere forbrytere og tvinge dem til å røpe hvor de har gjemt formuen sin. Jeg er et geni! Hvis
Bare jeg hadde litt mer krydder til hypnosen. Den sabla Cooper-banden! Den feite! Hva det han heter? Ja, Murray. Han blir den første som knekker sammen. Jeg bør bruke et par timer på den svake hjernen hans. Jeg kan bare drømme om hvor mye rikdom den banden har samlet seg i årenes løp. Han der, Sly Cooper. For en sammensatt og opprørsk type. En måned eller to i høle skulle få ham til å knekke. La ham sitte der på huk, uke etter uke. Han har sett at vaktene langs muren har bevegelsesdetektorer. Han kan ikke flykte. Sakte, men sikkert går det opp for ham at han er fanget. Og så begynner jeg å jobbe med hjernen hans. Ufattelig! Hun er ikke en ordentlig psykiater. Det er den mest avskyelige forbrytelsen jeg noensinne har hørt om. Hypnotisere fanger. Så de røper hvor tyvegodset er gjemt. Det er en vanære for både politi og tyver på en gang. Jeg får begynne å jobbe. Finne en måte å få Sly ut av hølet på. Datamaskinen hører til et kontrollsystem for det elektromagnetiske toget. Hvis jeg hacker alle terminalene langs togskinnene, bør jeg kunne snu polariteten og forvandle toget til et svært prosjektil. Det vil utvilsomt lage et stort nok hull i fengselsmuren til at Sly kan få slippe ut. Ting er som en ordentlig hackejobb. Altså, den venstre analoge spaken styrer cyberavataren min. Jeg må hacke meg igjen. Ved å bruke venstre og høyre analoge spak samtidig kan jeg bevege meg og skyte i forskjellige retninger. Det var en. Nå skulle toget begynne å gå fortere. What?
skulle toget gå minst halvannen gang så fort. Til. Jeg snu magnetfeltets polaritet. Thank you.
Alle vaktene langs fengselsmuren utstyrt med en bevegelsessensor. Sly kan ikke flykte, før jeg har slått dem ut med det radiostyrte helikopteret mitt. Som jeg har savnet den sanselige stemmen din. Spar morsomhetene til senere. Ser du den kroken over toget? Ja. Det den eneste fluktmuligheten din. Hopp og trykk på sirkelknappen for å ta tak. Og sving deg opp på bakenden av toget. Jeg har allerede innrettet et tilfluktssted og lastet ned GPS-koordinatene i kikkertwalk-in din. Vi ses der. Wow, du har jammen tenkt på alt. Gjør jeg ikke alltid det? Jo, det gjør du. Takk for at du fikk meg fri. Ja, du kjenner jo det gamle ordtaket. En venn som ikke vil bryte deg ut av fengselet, ingen sann venn. Så sant som det sagt, trollmann. Ok, ståa som følger. Jeg har gjennomanalysert databasene og funnet ut at Murray soner i celleblokk D. Det blir vrient å få ham ut. Som du vet, han ikke særlig rask på foten. For det første må vi få Murray på ene celle, vekk fra de andre innsatte. For det andre må du få tak i noen prøver på grevinnens krypteringsalgoritme. Ta det med ro, jeg skal forklare senere. For det tredje må du stjele noen nøkler fra grevinnen, men se opp for alle livvaktene hennes. Og for det fjerde må du deaktivere den kjempestore angrepsroboten hennes. Jeg mener det seriøst, Sly. Grevinnen har en kjempestor angrepsrobot. Den bare ser ut som et vanntårn. Når du har gjort alle disse tingene, vi klare til å gå etter den store kompisen vår. Gjennom det røret. Prøv å finne ham og fortell ham om planen. Deretter det opp til Murray. Greit. Jeg på vei inn.
Marie! Hey, Marie! Huh? Sly? Hvor du? Her borte, I bakveggen. Sly! Og jeg så glad for å se deg! De tvinger meg til å spise mat som full av krydder! Og jeg kjenner meg litt uggen! Du må få meg ut herfra! Null problem. Bentley har visst funnet en svakhet I isolatcellen. Hvis du havner I et stort nok slagsmål, kaster vaktene deg inn dit. Tro meg, jeg snakker av erfaring. Hvis du sier det så! En kraftkar som Murray-gutten kan vel alltid takle 50 motstandere, hvis jeg må! Kjempebra. Slå snøra ut av 50 av de typene, så skal Bentley og jeg ta oss av resten. Fengselsdritter! Det der asosialt nok for deg, eller? Ja, skal dere sette meg på enecelle, eller? Kom igjen! Bye.
Det høres ut som en plan. Hva trenger du meg til? Som du vet, broa strengt bevoktet. Jeg skjønner. Du vil ha litt beskyttelse mens du plasserer bombene. Det korrekt. Skulle gjerne ha hjulpet, men vi veldig utsatt på den broa. Vi har ingen steder å gjemme oss. Det stemmer. For å narre vaktene må du ødelegge de statuene og bytte plass med dem. Jeg lurte på hvorfor jeg skulle male meg grå. Jeg poserer som statue, vaktene går forbi, og bang! Så slår jeg dem bakfra. Du et geni. Det også korrekt. Jeg ferdig her. Følg etter meg til toppen av brua. Thank you.
Den siste sprengladningen satt. La oss komme oss vekk. Da strømmen til sikkerhetssystemet satt ut av spill. Fra grevinnen. Ikke noe problem. Jeg en dreven lommetyv.
Dette blir vanskeligere enn du tror. Grevinnen ikke dum. Etter at du flyktet, går hun ingen steder uten livvakter. Du må slå dem ut, en etter en, for å komme I nærheten av henne. Jeg bør nok bruke lyd for å lokke dem vekk fra grevinnen. Thank you.
Late livvaktene. De har sparket alle sammen. Bra jobba. Nå vi klare til å stjele en tanks. Jeg trenger din hjelp til å avsløre grevinnens krypteringsalgoritme.
skulle jeg gjerne gjort, men jeg aner ikke hva du babler om. Greit, jeg skal forklare det for deg steg for steg. Ser du den sikkerhetsstasjonen? Vakten som står der har ansvaret for vedlikeholdet. Jeg med. Først må du stjele nøklene hans til terminalen. Greit, ikke noe problem. Så bruker du den på sikkerhetsstasjonen, så alarmen går av. Hva? Skal jeg utløse alarmen? Ja, utløs alarmen og skynd deg vekk, for da kommer vakten løpende. Når han ser at det falsk alarm, kaster han inn koden for å skru den av. Og så skal jeg ta et bilde av koden. Still deg et sikkert sted og få tatt et godt bilde av den digitale visningen. Skal jeg ta alle sikkerhetsstasjonene her ute? Det stemmer. Når jeg har nok prøver på grevinnens koder, bør jeg kunne knekke krypteringsalgoritmen hennes. Der falt jeg av lass igjen. Bare ta bildene, så skal jeg ta meg av resten. Bra. Nå må du bruke nøkkelen til å utløse alarmen på sikkerhetsstasjonen. Ok, nå må du klatre opp et sted der du kan få tatt et bilde av sikkerhetskoden på skjermen. Thank you.
Skulle vi ha nok koder? Bra jobba, kompis! Du, Bentley, ikke for å være frekk, men den ligner veldig på et vanntårn. Ikke la deg lure! Det det hun vil at du skal tro! Hvis vi prøver å befri Murray mens den aktivert, da... Ja, da får vi massevis av friskt drikkevann, eller? Jeg mener det alvorlig, Sly! Ja da, jeg skylder deg jo en tjeneste. Lynavlederne rundt fengslet laget for å trekke lynnedslag vekk fra vanntårnet. Den kjempestore angrepsroboten. Jaha... Ved å skru på hjulene på lynavlederen kan du lede strømmen vekk fra jordledningen, så lynavlederne ikke virker. Følg lynnedslagene for å finne alle de fem lynavlederne. Ok, så du vil at jeg skal bryte jordingskretsen på alle disse lynavlederne så lynet slår ned og ødelegger den kjempestore angrepsroboten som utgir seg for å være et vanntårn? Det en korrekt oppsummering. Hold avstand for lynavlederen. Bra jobba! Den lynavlederen ute av drift. Se etter lynnedslag for å finne de andre lynavlederne.
Takket være din innsats vi klare til å gjøre et forsøk på å befri Murray. Jeg kaller denne planen den trojanske tanks. Første trinn. Vi bruker grevinnens nøkler til å stjele en av tanksene hennes. Jeg hopper inn og kjører, og du holder deg ut av syne ved å krype under tanksen. Med litt hell aner ikke vaktene ugler i mosen og åpner fengselsportene for oss. Vi ruller inn som om ingenting var hent, og så sprenger vi sikkerhetsdørene til Murrays celleblokk. Vel inne må du selv finne veien opp til vaktenes kontrollsenter og åpne dørene ned til isolatet. Vi får håpe Murray ikke har bukket under for grevinnens hypnose. Okay, Sly. Jeg på vei ut til tanksen.
inne I tanksen. Jeg øker kjørehøyden på beltene. Sånn, da skulle du ha nok plass. Kryp inn under denne greia, så kjører vi. Jeg kan ikke se deg der nede, så prøv å holde følge og hold deg ut av synet. Hva nå? Tja, det må være vaktenes kontrollsenter. Men for å si det som det vet jeg ikke helt hvordan du skal komme deg opp dit. Ikke tenk på det. Jeg en kløpper til å tenke med beina. Det meste av sikkerheten gikk ned da vi kappet strømmen på brua. Men det visst en nødgenerator til et par av lysene. Så vær forsiktig.
Ok, jeg kjører den algoritmiske kodedekrypteren din. Skjer det noe der nede? Bingo! Vi har nå full tilgang til isolatet. Konge, jeg på vei ned. Dette ser ille ut. Jeg har aldri sett Mary sånn. Han så urolig og har utstående øyne. Du sa at Mary hadde blitt tvunget til å spise krydder, ikke sant? Ja, han sa han kjente seg uggen. Ja, han ser jammen ikke ut som han pleier. Han vet jo ikke at vi her en gang. Vi må tydeligvis lokke ham ut av cellen på den tøffe måten. Den tøffe måten? De hypnoboksene laget for å forsterke virkningen av krydder. Og han allerede veldig urolig. Så hvis vi skrur på alle på en gang, blir Murray sikkert ekstra voldsom. Og kanskje han smadrer døra. Hvordan skrur vi på hypnoboksene? De bryterne beskyttet av laserbarrierer. Når du kommer nærme, hacker jeg lasersystemet fra terminalen min her nede. Da skulle du få adgang. Greit. Vi gjør alt for å hjelpe Murray. Han ser ikke bra ut. Ok, jeg hacker laserbarrierene. Bryteren til å skru på hypnoboksen. Hva det for en lyd? Sinna! Forsvinn! Jeg tar meg av lasermuren.
Alt klart. En ekte lofottorske er som er i fra Henningsvei, og jeg skal knuse alt som er. Ja! Jeg har den! Sonja. Pass opp, Sly. Hypnoboksen forsterket til at du kan ødelegge dem med stokken din. Prøv å bruke angrepet til Murray til å ødelegge dem. Når de i stykker alle sammen, skulle Murray bli vekket av krydderanseriet. Se opp! Beklager, kompis. Du ikke en engel. Trekk pusten dypt et par ganger, og prøv å samle tankene. Ok. Hva skal alt dette bråket bety? Bevisstheten min ligger i ruiner. Jeg burde... Den teite flodhesten sluppet løs, og han har venner! Kanskje jeg må revurdere visse valget i livet mitt. Jeg mener du! Jeg klarte å holde denne delen av klokkverkhjertet i sikkerhet! Det var vanskelig å skjule det for grev... Grevinnen! Hun slipper unna! Murray, løft de hevearmene så vi kan løpe etter henne. Det fikser jeg! Kom igjen, Murray. Vi gjorde da så store fremskritt i terapien. Den eneste psykologhjelpen jeg trenger er for å glemme alt jeg kan huske om deg. For en malplassert fientlighet.
Hvis du absolutt skal bli sint, hvorfor ikke være psykologisk produktiv og rette den mot de såkalte vennene dine? Jeg ferdig med å snakke med munnen! Nå skal jeg snakke med nevene! Beklager, men tiden ute. Kompis, vi finner henne. Nå som vi tre er sammen igjen, har hun ikke en sjans. Det var topp! Gjengen var samlet igjen, og det var min fortjeneste. Selv bilturen ut av byen var som en fest. Murray måtte stoppe to ganger fordi han hadde latterkrampe. Men selv om vi hadde det gøy, var noe forandret. Siden vi var barn, hadde vi tre aldri vært adskilt. Og nå som vi hadde vært isolert, hadde vi fått pause til å tenke alle sammen. Vi tok selvfølgelig et par ukers ferie før vi begynte å jobbe igjen. Og for første gang i mitt liv, da Murray meg lov til å kjøre.